vel. Magnus, stopp med det der! Se. Se der. Oi, det har jeg sett før, men jeg husker ikke. Oi, det har jeg sett før, men jeg husker ikke. Nei, det synes ikke jeg. For den slenger til siden og siden og siden, men den er ikke så god til å gå, og den er veldig sterk. Sånn pels på seg og kan godt klatre i trær, og den er veldig sterk og litt tjukk. Og litt bar på kroppen. De sikkert fisker litt sånn der. Sort med litt hvid, og så litt sølv. Har sånn stort hode her, og så har den også veldig lange ben og stor kropp. Jeg har aldri gjort det, men det høres litt sånn det var ekkelt. Magnus, stopp med det der! Stopp med det der! Oi, surt. Magnus, stopp med det der! Så det er veldig ekkelt å høre på. Veldig plagsomt. Nei. Snill. Kanskje det, jeg har ikke møtt han, men veldig like, kanskje. Han er kanskje litt dum, og så bare si ja til alt, nesten. Og så, ja, han er sånn. Han er en ja-mann. Bjørn Borg, sikkert. Brune pletter og gul øl. Jeg synes ikke det. Kult. Ja, og så, ja. Det er dødskult.
det der.